Og nå har jeg akkurat fått æren av å avduke den nye statuen foran Grand, Fearless Girl, som er en kopi av den berømte statuen som står på Wall Street. Og jeg synes det er utrolig kult at Christian Ringnes har skjenket den til Karl Johan, til Grand, til Oslo. Og at den kan stå her som et symbol på kvinners styrke, og det er ekstra gøy å gjøre det på selve kvinnedagen. Og jeg må bare si at det å få Kristin til å avduke denne, med den store offisielle posisjonen hun har, og som en sterk og meget beundringsverdig kvinne, that was the right choice. Og jeg så stolt!